30 blir det. Du, hvordan går det med deg i dag? Det går bedre nå. Du, jeg trodde jeg skulle dæve av latter. Du, jeg trodde jeg skulle dæve. Nei. For det vannet, det var kaldt. Ja, det tror jeg på. Verden ytterst i vest, kan hende du seile de skute. Kan hende du seile tilfeldig som gjest. Kan hende du går her i rute. Uansett trenger du et punkt som er fast, der du frakter de skjøre last. Det er nok at det står der og brenner, en trofast gammel venn.